Her ytterst på Fosenhalvøya utenfor Trondheim finner vi det. Maskinen alle drømmer om å temme. Krigsflyet F-16. I 10 uker fremover skal vi følge gutta som har klart det, som har kommet gjennom nåløyet, som har overvunnet G-kreftene og blitt jagerpiloter. Vi følger pilotene opp i luften på farlige oppdrag. Vi er med når de bomber mål på bakken. Det er lov. Når de skyter ut skarpe missiler. Og når de avskjærer russiske bombefly. Bak spakene på et F-16 er marginene små, og et lite feilskjær kan få store konsekvenser. Vi skal bli kjent med jagerpiloten med callsignet Snatch, som har fått oppfylt sin store barndomsdrøm. Jeg var vel en 7-8 år, og var på flyshow på Sola i lag med far min. Og så fikk jeg da se et F-16-fly da, som gjorde en oppvisning. Og ble helt imponert over hva det fly kunne gjøre. Vi møter piloten Gaff, som med sine 3300 timer bak spakene er den mest erfarne operative piloten i Norge. Følelsen av å fly F-16, den er nesten så ubeskrivelig. Det føles nesten som om du strapper på deg en ryggsekk med 100 000 hestekrefter. Det gir en utrolig frihetsfølelse. Vi følger Matrix, som til tross for sin unge alder er erfaren og trygg i alt han gjør. Jeg skjønte at jeg hadde valgt riktig jobb da jeg satte meg i cockpit for første gang alene. Helt ifra da faktisk så skjønte jeg at det er morsomt, og det er givende og utfordrende. Så jeg gleder meg til å gå på jobb hver dag, og det er bare en herlig følelse. Vi blir kjent med sjefen Sandy og tar imot to piloter som nettopp er ferdig med utdanningen i USA. Lars og Tommy er bare 23 år gamle, og vi følger dem mot sitt største mål. Nemlig kampen om å få sine egne callsigns og fly F-16 alene i Norge. Disse gutta presser seg mot sitt ytterste for å forsvare landet. De er jagerpilotene. I kveld på jagerpilotene. Piloten Snatch skal ut og skyte med skarpe missiler mot luftmål for første gang. To nyutdannede piloter kommer til skvadronen. Og pilotene simulerer missilangrep mot et krigsskip bare 15 meter over havet. Optiske situasjon, klokka 6 sudder, og en front som kommer sørfra, og da dekker jeg mye av de sørlige områdene. På Ørland og hovedflystasjon er dagen nettopp begynt, og jagerpilotene er samlet for å få en væroppdatering av meteorologen. Før pilotene kan planlegge dagens oppdrag, må de vite hvor det er trygt å fly. Kikker jeg inn da, scatter bråken, første perioden, 3000 fot. I dag skal vi følge jagerpiloten Snatch ut på oppdrag. Han skal ut og skyte med skarpe luft-til-luft-missiler for første gang. Snatch er blant de yngre pilotene på skvadronen, og har allerede rukket å sitte 700 timer bak spakene på et norsk F-16. Snatch er callsignet hans. Alle piloter har et personlig kodenavn som de må bruke på radiosambandet, men som gutta også bruker seg imellom på bakken. Mitt påsend da, det står jo her, men det er Snatch. I USA så jeg gikk på en liten smell der egentlig, for jeg visste ikke helt hva det betydde. Så du skulle skrive, ikke sant, hva instruktøren hette, skulle du skrive på tavla da. Så skrev jeg Snatch briefing klokka 6 der. Og så kom jo han, sjefen for hele basen forbi da, så spurte what's this? Så, it's the instructor. No, it's not the instructor. Så, yes, his name is Snatch. No, his name is Scratch. Ok,
Det som de fleste får et callsign. Det dritsig ut. Helt siden barndommen har fly vært hans store fascinasjon. Ikke bare jobber han med fullskala jagerfly. Han har også en fascinasjon for fly I en litt mindre skala. Hjemme I Trondheim har han sin egen kjellebod, der han kan pusle med modellflyene sine. Ja, her hula. Favoritten må jo være den der, tror jeg. F-16. Han litt vanskelig fly, faktisk. Ja, han litt lite motorkraft I han, I forhold til originalen. Så det så må jo ha litt grønne tigerfly, da. Sånn at fikk tag I en sånn med tigerstriper på, da. Fly som jobb og fly på fritid, det jo litt sånn masse, da. Men det med mekanikken, da, som jeg interesserer meg litt for, da. Det å prøve å bygge noe og få det til å fly. Hvis du har gjort det selv, da, så det jo litt artigt. Nå har Snatch fått oppfylt guttedrømmen sin. Og 3-4 ganger hver eneste uke kan han sette seg bak spakene I et F-16. Det nesten som du går og klipper I armen, at det jeg som flyr dette flyet her? Er det virkelig meg? Jeg hadde aldri I min villeste fantasi forestilt meg selv oppi der. Og så sitter du der da, så kikker ned på jord og tar en roll og kjenner at flyet helt fantastisk fly å fly. Morgenmøtet ferdig, og Snatch forbereder en gjennomgang av dagens oppdrag. Han skal lede en gruppe på 3 fly, som I dag skal ut og skyte med skarpe luft-til-luft-missiler. I dag så skal vi ut og trene skarpskyting med Sidewinder-missiler. Det som jeg gjør nå, det å lage klar briefen til det, som jeg skal brife da mine formasjonsmedlemmer på. Oppdraget I dag går ut på å skyte missiler av typen AIM-9 Lima Sidewinder. Dette missilet varmesøkende, noe som betyr at det søker etter varme kilder, som for eksempel motoren på et fly. Missilet går raskere enn F-16, og har en fart på hele 2,5 Mach, altså omtrent 3000 km I timen. Under øvelsen skal gutta ikke skyte på fly, men på et flare eller et bluss som blir skutt ut. Et fly skyter ut blusset mens Snatch og hans wingman kommer seg I posisjon. Snatch sikter på blusset, skyter ut sitt missil og må ta en krapp venstresving for å komme seg unna. Wingmannen skyter så ut sitt missil og tar samme manøver. Hvis alt går etter planen, søker missilene seg inn mot blusset og går av. Snatch går for å forsikre seg om at fly og utstyr klart til dagens oppdrag. Hva vil du ha? Nei, jeg vil ha 4 fly, eller 3 fly. Ja, nå? 3? Ja. Du feirer 2,9 for både. Får dere laster den opp med skarpt? Ja. Snatch ekstra nøye med detaljen I dag, siden det første gang han skal skyte ut et skarpt missil mot mål I luften. For meg I dag så har jeg aldri skutt Sidewinder før. Det ble min første gang. Så det ble jo spennende, og det gjør vel også at jeg har litt, sånn, litt ekstra puls. Ok, det greit det. Ikke noe flares. Det ikke noe flares I dag. Ingenting med det. Nei, nei. Så, ikke noe self-defense I dag. Nei, det Å skyte på riktig mål, da. Greit det. Flares brukes vanligvis som selvforsvar for å avlede varmesøkende missiler. Men I dag skal de brukes som agn for missilene de skal skyte ut. Snatch leder dagens oppdrag og briefer de andre pilotene før de skal ut. Alle skal skyte skarpt med lima. Han understreker hva de potensielle farene ved oppdraget Mål for dagen, safe på halten. Enn også ikke funker, kall inn til Tiger Ops, så tar vi det as we go along. Radar og smiss. Og en working lima jo helst det vi trenger I dag. Guttas arbeidsverktøy intet mindre enn et F-16 Fighting Falcon, et amerikansk fly som har vært I bruk I det norske luftforsvaret I 30 år. F-16 har bare én motor, men den har til gjengjeld 120 000 hestekrefter, og flyet har en maksfart på hele 2 Mach, eller omtrent 2400 km I timen. Flyet kan utføre mange oppgaver I luften, og har et eget seksløpet maskingevær som skyter 100 skudd I sekundet. Flyet har også 9 festepunkter under vingene og flykroppen, der det kan festes missiler, bomber og ekstra drivstofftanker. De norske flyene rommer vanligvis 6000 liter drivstoff, og med maksfart brukes bensinen opp på bare ett kvarter. Flyet har også katapultsete, som kan utløses I nødstilfeller. Da skytes setet med pilot ut, og en fallskjerm utløses automatisk I luften. På de 30 årene med F-16 har det norske forsvaret mistet 17 fly og 6 piloter.
Mens Snatch går gjennom oppdraget, våpenteknikerne I gang med å sette sammen missilene som blir levert I deler. Det vi setter på nå første omgang, det stridshodet. Altså den biten som inneholder eksplosiver, som skal uskadeliggjøre fienden, for å si det sånn. Den neste delen som skal på et slags tennrør som ligger og føler på avstanden til målet. Missilet trenger ikke å treffe direkte på flyet, men det går av I en viss avstand fra flyet. Vi gjør samme jobben. Helt foran på det nesten 3 meter lange missilet sitter en infrarød sensor. Foran her så sitter en søker slik at den fanger opp det varmeste punktet på en eventuelt fly og låser seg på det. Når flyet svinger, så svinger den her etter. Missilet får vinger både foran og bak, og det de 4 vingene foran som styrer missilet. Da et missil til en verdi av 500 000 kroner klar til utskyting. I briefingrommet holder Snatch fortsatt på med å gå gjennom detaljene rundt dagens oppdrag. Siden de skal skyte med skarpe våpen, han ekstra opptatt av å ivareta sikkerheten. I dag så skal vi da ut til skytfeltet med 3 fly og skyte varmesøkende missiler. Og det som blir veldig viktig I dag, det å passe på at det ikke noe mellom han som skyter og den flaren da, som vi skal skyte på. Så sånn sett ser vi jo 3 varmekilder der ute. Og hvis en av oss blir en varmekilde imellom han som skyter og målet, så kan det gå skikkelig gale. Hvis vi får ceasefire på any point her, da, gjør vi bare, da blir det bare safe up. Får du en Hotelima 1-2 break left, og da det en dangerous situation developing. Det kan være minimum range til missilet. Forhåpentligvis ikke et missil coming your way. Men ta en god breakturn og kom deg vekk. Så en ganske travel tur, mye elementer. Og det kanskje viktigste I dag, det blir jo å være safe and sound inne på skytefeltet, som ikke tuller med brytere. Vi ser målet og skyter på riktig mål. Det blir hovedfokuset mitt I dag. Utenfor fraktes de ferdigmonterte missilene ut til flyene. I dag det basesett 1 som tar seg av transporten. Det profesjonelle soldater som har som oppgave å beskytte personell og materiell. Inne på shelteret står våpenteknikerne klare til å ta imot. Det må 3 mann til for å løfte det 91 kilo tunge missilet på plass. Til slutt fester de den såkalte navlestrengen. I den kabelen går fyringssignalet ut fra flyet til missilet. Da alt klart, og på vei ut til flyet tenker Snatch nøye gjennom alt han må passe på under det skarpe oppdraget. Jeg tror vi alle tenker litt gjennom det som skal skje nå. Prøver å, og vi kaller det sharefly, sånn at du prøver å tenke gjennom alle situasjonene på forhånd. Hva hvis sånn skjer? Hva hvis dette ikke går som planlagt? Hvordan det med backup-plan? Så alle de tankene går jo I hovedet og spinner helt frem til du setter deg I cockpit for så vidt. Før take-off må Snatch ta en såkalt walk-around av flyet. Det betyr at han ser over at mekanikerne har gjort jobben sin. Og I dag må han være ekstra nøye med å undersøke missilet. Myraune? Ja. Har du mulighet til å åpne nose-fairingen her, eller? Nå åpner den og sjekker umbilicalen. Ja, der den koblet til. Good. Ja. Det viktigste med å trene, også med skarpe våpen, det jo både å få trimmet hele våpenorganisasjonen. Og det nødvendig å være godt kjent med også den skarpe siden av tilværelsen. I fall det blir bruk for oss I et reelt scenario. Etter sjekken kan Snatch endelig sette seg I cockpit og taxe ut mot rullebanen. Så fort du setter deg I cockpit, så tror jeg de fleste kjenner litt sånn ro over seg. Da begynner ting å roe seg ned, og da det kun oppdraget du fokuserer på. Det som skal skje at Snatch og de andre pilotene flyr ut til Halten på Trøndelagskysten. Et av flyene skyter ut et bluss. Snatch og hans vingmann kommer seg I posisjon for å skyte på blusset, mens det tredje flyet kommer seg bak dem for å unngå å bli truffet av missilene.
Med 2-3 sekunders mellomrom skyter Snatch og Vingmannen ut sine missiler, og forhåpentligvis treffer de blusset. Begge tar en krapp venstresving etter utskytingen for å komme seg bort fra farezonen. Siden Snatch aldri har skutt med skarpe luft-til-luft-missiler før, han ekstra spent på vei ut til skytefeltet. Det klart at den delen at du da skal sende gå et missil mot et mål, det vekker jo litt ekstra tanker rundt at dette her må skje sikkert og mot riktig mål og i henhold til prosedyrene. Det vel det som gjør at kanskje pulsen litt høyere i dag enn andre dager. Straks får du se hvordan det går når Snatch og de andre skal skyte ut missilene. Og Snatch får et annet oppdrag han ikke har gjort før. Nemlig fly i bare 15 meter over havet mot et krigsskip. Tidligere på jagerpilotene. Snatch og to andre piloter på vei ut til Halten på Trøndelagskysten, der de i dag skal trene på skarpskyting. For Snatch oppdraget helt spesielt, fordi det første gang han skal avfyre skarpe missiler mot mål i luften. Så det blir jo spennende, og det gjør vel også at jeg har litt ekstra puls. Den alvorlige siden med å fly jagerfly er jo det at det er et våpensystem som er lagt for å ødelegge fly, ødelegge ting på bakken. Innimellom så tenker du at hva er det egentlig vi driver på med, ikke sant? Trene på sikta på andre fly, skyte ned andre fly. Og da innser du kanskje innimellom hvor alvorlig det vi driver med er. Snatch skal ikke skyte mot andre fly, men mot et bluss eller fler som blir skutt ut. Blusset går langt, og for å treffe dem med missilet er det viktig at han følger det med blikket. Når fleren går av flere fly, så ser du et lite øyeblikk. Han går jækla fort, og så forsvinner han. Så da er det bare å nistirre bort til horisonten og prøve å se den fleren. For ser du ikke fleren, så blir det da, må du sette opp på ny. Før Snatch kan avfyre missilet, må han få tillatelse fra Matrix, som i dag leder på skytefeltet. Ja, når du fløy på fleren, så er det jo kallet visuelt på fleren. Det kaller både jeg og min vingmann, og så vil da han som sjef på skytefeltet gi oss klarering til oss å skyte. Gutta straks fremme på Halten. De flyr nå i 4000 meters høyde i 800 kilometer i timen. Mens Snatch og vingmannen Woody forbereder seg til angrep, tar piloten Matrix en siste runde over skytefeltet for å forsikre seg om at det ikke båter i området. Som skytteleder så er det jeg som på en måte sjekker over for å se etter båtaktivitet. I dag så ser vi at det to båter som ligger sør i området, som begge på vei sørover. Så det kommer til å være en faktor i den forstanden at vi bare sørger for å holde oss nord i skytefeltet og skyte nordover. Så er det tatt vare på sikkerhetsmessig sånn sett. Etter å ha klarert skytefeltet kan Matrix skyte ut blusset som Snatch og Woody skal prøve å treffe. Blusset på vei ut, og Snatch svinger til venstre for å komme seg i posisjon for å skyte. Nå må han få øye på blusset og kalle opp Matrix når han ser målet. Vant eller flere. Tyst eller flere. Prima. Snatch får klarsignal til å avfyre missilet. Han vipper opp bryteren som tar flyet ut av simulatormodus. Nå våpnene armerte. Han sikter og låser på målet. Etter at missilet forlatt flyet, det ingenting Snatch kan gjøre for å stoppe det. Han kan bare håpe han har siktet riktig, og at ingenting kommer i veien for det. I det missilet falt flyet, så merker du et skikkelig vush, og da kikker jeg bare ut til siden, og så ser jeg at missilet går. Ja, ikke som du skal, gå rett på målet. Og treffer målet. Skudd hit. Da
Da det vingmannens tur til å skyte. Woody har låst sikte på bussen og avfyrer missilet sitt. EW fail. Det ser ut som Woody sitt missil ikke guider som det skal. Det bommer på flere. Det fortsetter mot bakken. Missilet mitt bommer på flere. Sannsynligvis var det fordi at jeg skjøt som nummer to. Så han som skjøt rett foran meg egentlig bare noen sekunder foran. Når han treffer flere enn perfekt, så forsvinner den. Og da har ikke mitt missil noe å se etter lenger, rett og slett. Og det kommer til å gå i havet. Det rett over havoverflaten, faktisk. Så merker du at det nærme havoverflaten. Da eksploderer det, og ja, forsvinner. Pilotene føler seg trygge på at missilet ikke gjør noe skade. Vi har en sikkerhetszone som mye større enn den rekkevidden til missilet er, sånn at det ikke noe fare for at det skal treffe noen båter innenfor den zonen. Så det helt, helt sikkert. Da oppdraget over, missilene skutt ut og pilotene kan returnere til Ørlandet. Nede på bakken står flyteknikerne klare til å ta imot Snatch. Til tross for enkelte problemer under dagens oppdrag, Snatch godt fornøyd med å ha skutt ut sitt første Sidewinder-missil. Det var jo artig det. Det gikk der det skulle. Sa puff. Og det var egentlig ganske artig. Ja, det var imponerende. Det første han må gjøre på bakken å overlevere flyet og føre logg over den tekniske tilstanden. Og imens har en av teknikerne forberedt en liten overraskelse til Snatch. Det her navlestrengen til missilet som Snatch har skutt nå, så det vil han gjerne ha som et minne av det første missilet han skutt. Så det var forberedt. I denne kabelen gikk fyringssignalet ut fra flyet til missilet. Jeg har til og med fått litt gaver, ser jeg. Den var kjekt å ha. Yes, da var vel det alt. Ja, slutt. Snakkes i morgen. Allerede på vei tilbake til basen starter en svært uformell debrief. Men det var jo riktig det her. Ja, visst. Så nei, det var jo kult, men Buddy sitt misset, det bor. Det bor meg. Jeg vet ikke hva han sier. Nei, han har gjort noe. Det er sykt. Ja. For jagerpiloten Matrix starter dagen grytidlig om morgenen. Han trebarnsfar, og sammen med kona kjører han barna til barnehagen hver dag. Morgenritualet for oss det jo at vi står opp cirka kvart over seks, og da bruker vi en... Ja, så sammen, det går fort tre kvarter. Det bare å få lempa gjengen ut i bilen, og så dundre og gå til barnehagen. Det å kombinere livet som jagerpilot med en hektisk familiehverdag ikke alltid lett. Det er en krevende jobb i den forstand at det krever mye tid. Over flere år så er det så klart det en belastning for familien. Da. Det er ganske greit hvis så lenge det er ungkar og spillemann, men når det begynner å få litt andre forpliktelser, så er det en del ting som vanskelig lar seg kombinere da, med hva familieliv og jobbmessig når det er såpass mye jobb. Da kan det være bra å ha en kone som godt kjent med hva jobben innebærer. Når jeg kom hjem fra USA fra utdannelsen der, så hadde jeg sagt til meg selv at jeg skulle jo aldri i hvert fall gifte meg med noe, eller bli sammen med noe dame i forsvaret. Men det skar seg jo litt, da. Hva er det så lenge der? Ha det. Skal på jobb, vet du. Ha det. Det er ikke alltid det går like smukt som det gjorde i dag. Det er bare å komme seg på jobb. Og praktisk nok jobber kona også på Ørlandet hovedflystasjon. Siden vi jobber på sommerplassen, så har vi muligheten til å både dra på jobb sammen og dra fra jobben og hjem igjen sammen og hente unga begge to hvis vi har muligheten til det. Vi prøver i alle fall, når det mulig, å gjøre så mye som mulig sammen da, i forhold til det med henting og bringing av unger og så videre. Ja, det folk spør meg hva jeg jobber med, og jeg forteller dem at jeg jagerflyver, så stort sett de fleste tenker på Top Gun når du hører jagerfly, og det... Det er jo ikke akkurat det hverdagen dreier seg om. Det stemmer nok ikke så mye overens med Top Gun, men det er klart at det er mange som synes det er veldig interessant og spør mye spørsmål rundt det, og det er jo artig det.
Matrix klar for en ny dag med spennende oppdrag, og han gjør aldri jobben halvhjertet. Det nok kanskje ganske høyt konkurranseinstinkt blant flygere på skvadronen, og skyte best mulig med kanonen, bombe mest best mulig med de bombene vi trener med, og så videre. Det alltid en konkurranse der, som synd. Det aldri en kjedelig dag på jobben, faktisk. Jeg gleder meg til å gå på jobb hver dag, og det jeg veldig glad for. Inne på steppdesken får kollega Snatch en spennende forespørsel fra krigsskipet Fridtjof Nansen. Mannskapet vil trene på å forsvare seg mot fiendtlige missiler, og ønsker at jagerfly skal simulere missilene. Det var Snatch her. Fridtjof Nansen ringte og lurte på om vi kunne fly noen missilprofiler mot den båten. Ja. KNM Fridtjof Nansen den første av Sjøforsvarets fem nye fregatter, og i stand til å bekjempe trusler fra vann, land og luften. Snatch og to andre piloter skal simulere missiler som kommer mot fregatten i bølgehøyde. To fly skal ligge så lavt som 15 meter over havet, mens Wingman ligger i 100 meters høyde for å passe på de andre. Mannskapet på fregatten skal forsøke å finne flyene og simulere at de skyter dem ned. Snatch skal også ha med seg Matrix på oppdraget, og sammen får de en siste væroppdatering før de drar ut til flyene. Siden de skal fly i bare 15 meters høyde, må sjefen Sandy gi sin godkjenning. Har begge dere gjort skipprekketrening før? Skipprekketrening. Jeg har gjort skipprekketrening. Så doktoren blir enig om hvem som gjør lead der og hvem som på vind? Det første gang Snatch simulerer et missil, og han må bestemme seg raskt for om han selv skal lede oppdraget, eller om han skal overlate det til Matrix, som han fløyet lavt over vann mange ganger før. Stopp kan gå helt ned til mot 50 fot. Forsvaringen sin ikke jeg har flytt 50 fot før, at han hadde uttatt litt på det, så kan jeg flytte over på deg. Ha det. Så blir det litt hegnløs. God plan. Vi skal fly en missilprofil. Og derfor velger jeg å gi frem meg ledelsen til Matrix, som har gjort det her en del ganger før. Selv har jeg ikke vært med på en sånn profil før, så det jeg mer enn nok fornøyd med å fly som wingman og følge med på hvordan dette her ser ut. Når det gjelder den missilprofilen, så kan det bli sånn at Matrix får tenkt litt. Så blir det sånn to stykker lavt, så blir det med deg i wedge. Litt høyere. Ja. Så han får den. Takk. De skal ut i en formasjon i dag som skal samtrene med marinen og fly mot fregatten Fridtjof Nansen. Oppdrag som jeg setter pris på at vi har med jevne mellomrom. Når vi er ute og fly, så pusher vi grensene til den limiten du selv komfortabel med. Og det avhengig av erfaringsnivå, det avhengig av en del forskjellige andre faktorer også, men det gjelder det også å pushe seg til limiten for å kunne på en måte finne hvor grensene går enn også. Det å fly lavt over vann kan være ganske skummelt. Først og fremst fordi at du greier ikke å bedømme høyden selv. Du kan tro at du flyr høyt, men så kan du i realiteten bare være noen få meter over vannet. Eller så kan det være motsatt, og du kan tro at du flyr griselavt, og så er du egentlig veldig høyt. Så ganske skummelt med tanke på det. Bølger og sånt, du greier ikke se om du da flyr i 100 fot eller 1000 fot. Det kan være vanskelig. Når man flyr så lavt, så har jeg mer nok med å passe på at jeg ikke krasjer i bakken. Så kan han ta seg av navigeringen og finne den båten. Kan vi andre prøve å holde oss over havet. Straks på jagerpilotene. Ikke alt går etter planen når pilotene skal ned i 15 meters høyde. Og to nyutdannede piloter kommer til Ørlandet. Tidligere på jagerpilotene. Snatch, Matrix og Woody har gjort seg klare til å fly mot krigsskipet Fridtjof Nansen. De skal simulere missiler som kommer i høy hastighet og lav høyde mot fregatten. Pilotene nå på vei mot kysten nord for Rørvik, der to av flyene skal ligge bare 15 meter over havet, mens wingman Woody tar posisjon i 100 meters høyde for å passe på de andre. De nye fregattene som vi har, de skal ut og teste litt sine våpensystemer. Og for å få testningen mot og kunne forsvare seg mot forskjellige typer missiler som kan være en trussel for dem, så skal vi nå ut og fly det vi kaller en missilprofil, da.
Planen at Matrix og Snatch skal ligge så lavt som 15 meter over havet, mens Woody skal ligge i 100 meters høyde og passe på at de andre to ikke stuper i havet. I en fart på 1000 kilometer i timen skal de fly mot krigsskipet. Mannskapene skal forsøke å finne missilene og simulere at de skyter dem ned. Matrix og Snatch flyr nå i 3000 meters høyde og starter nedstigningen mot 15 meter eller 50 fot. I så lav høyde sikkerhetsmarginene ekstremt små. 50 fot er lavt, nå kan det gå ikke hvis du driter ut, sier sånn da. Så det er klart at spenningen nå på litt høyere enn vanlig. Det farmomentet er selvfølgelig at du omtrent ved å hoste, så dytter du stikken forover, og da går du i sjøen, for å si det på litt flåste måte. Du sier til deg selv, fly flyet, og ikke gå i sjøen, holde høyden, og så finne ut hvor skal jeg, hvor de andre, hvor langt er det igjen til målet, holde høyden, og pek på neste sving, ikke få flyet ned mot sjøen. Og sånn går det, hele tiden. Og så ser det veldig fort ut. Det også andre farlige hindringer. Pilotene må være på vakt mot båter med høye master og fiskefartøyer. Fiskebåter er det ofte måker i nærheten av. Måker er ikke noe særlig bra føde for motoren i F-16. F-16 har jo bare en motor. Det er klart at hvis noe skjer med den motoren, så har du plutselig et glidefly. Da er det om å gjøre å holde seg unna alle fiskebåter eller fly høyt over dem. Men det er ikke bare i sjøen det er farlige hindringer. På øyer kan det stå alt fra fyr til radiomaster, så vi må granske ruter ganske nøye, selv om det er i skjærgården og ute på havet. For å passe på de andre pilotene tar Woody posisjon 100 meter over havet. Mitt ansvar her er altså å ligge som en sikkerhetsobservatør og følge med på det som skjer. Måten vi gjør dette her på er at vi har en egen radio som er åpen, som vi bare kan bruke umiddelbart hvis det skulle være noe. Mens Snatch er på vei ned til 50 fots høyde, merker han at noe er galt. Nå har han fått noen problemer med den radioen som vi trenger for å ha en åpen linje mellom oss hele veien. Så hører jeg ikke så godt hva de sier på radioen. Det er et eller annet problem mellom oss, sånn at jeg tar avgjørelsen på å ikke gå lavere enn 200 fot, fordi at jeg ønsker at det skal være en person som kan gi meg beskjed før dette går galt. Når jeg ikke kan få den beskjeden da, av han, eller ikke helt er sikker på om jeg kan få den beskjeden, så bestemmer jeg meg for å fly høyere da. Sånn at vi avbryter det å fly 50 fot. Nei, jeg tenkte litt sånn, shit, det hadde jo vært spennende å flytte over denne båten i så lav høyde, men tenker heller på å komme meg hjem i livet, ja. Absolutt. Så det var ikke noe vanskelig avgjørelse. Pilotene nærmer seg KNM Fridtjof Nansen. Selv om de prøver å gjemme seg bak holmer og skjær, får Matrix indikasjoner på at noen følger bevegelsene deres. Mannskapet på fregatten ser ut til å ha funnet dem. Når vi er på tur innom mot båten, så merker vi at vi blir oppdaget ved visse sensorer vi har i flymaskinen, som sier ifra at okay, nå er det en radar som titter på oss, så ja, flyet kjenner igjen da at det er radaren fra Fridtjof Nansen, sånn at da vet vi at da har de sett oss på sin radar, og de ville ha skutt oss hvis de hadde finnet ut at det her var et fintlig missil. Forhåpentligvis så kommer det jo ikke noe ut av de utskytningsrøra på Fridtjof Nansen i dag, men det er i hvert fall det de trener på da. Oppgaven skulle være grei for mannskapet på fregatten, som har Sea Sparrow-missiler med en rekkevidde på 19 kilometer. Gutta er nå så nærme at de kan se fregatten. Nå gjelder det å sikte enten foran eller bak fartøyet for ikke å krasje med masten. Hadde dette vært et reelt oppdrag, ville missilene aldri kommet så nært som dette. Mannskapet på fregatten ville ha funnet dem på radaren og skutt dem ned med missiler av typen Sea Sparrow. Disse missilene har en rekkevidde på hele 19 kilometer. Og mannskapet består testen. De klarer å simulere treff på alle de jagerflyene. Det flyet den profilen, det var veldig greit egentlig. Det ble forbi båten og så båten ganske godt. Den var ganske stor, så nærme og sånt.
ikke noe spokkes, egentlig. Jeg har ikke noen sterke følelser for at jeg ikke fikk fly helt nede så lavt du kan fly da, i dag. Men det kommer helt sikkert en annen gang, og da skal jeg prøve å være på hygge og få meg det. Mens gutta taxer inn til shelteret, er to andre piloter på vei til første arbeidsdag på Ørlandet hovedflystasjon. Lars og Tommy er nyutdannet fra USA og starter nå på sin 12 år lange plikttjeneste i Forsvaret. De to pilotene kjenner hverandre veldig godt. Jeg og Tommy, vi møtte hverandre første gang for nesten 4,5 år siden på opptaket på Rygge. Lars var faktisk den første jeg møtte på opptaket. Det var litt rart, men det var første jeg snakket med i det hele tatt i Forsvaret. Vi hadde gått feil begge to når vi skulle møte opp, så vi møtte opp på feil rom begge to. Så han var det første jeg så av, vi var 70 stykker på den dagen, og det var vi to som kom igjennom da. Så har vi fulgt hverandre på befalsskole, flyskole, krigsskole, og flyskole i USA, og her. Hei. Hei sånn, nå kommer Anton Jan på skolen. Stemmer, Lars. Tommy. Hei, Trond heter jeg. Velkommen. Takk skal du ha. Det blir veldig spennende å se hvordan det er på jobb. Første dagen er kanskje veldig spennende. Eller det blir spennende. For jeg er litt spent på hvordan miljøet er på skadronet. Jeg er spent på hvordan folk tar oss imot. Jeg vet det er greie folk, men alltid spennende å se hvordan atmosfæren er og sånne ting. Så det blir, ja, det gleder jeg meg til å se hvordan jeg er spent. I pilotenes oppholdsrom skal sjefen Sandy presentere de nyankomne for resten av skadronen. Da har vi en stor dag for åtte, med to nye kollegaer på plass. Tommy og Lars. Kort applaus. Både Tommy og Lars har gjort en god figur på trusa, og vi har gledet oss til opptaket som kom til åtterne. Men Lars og Tommy nå, så er det aller viktigste er jo å lære seg å fly i Norge, både med værforholdene og naturforholdene. Også blir selvstendig når de er ute og flyger, både som del til formasjon og som enkeltmann i hver sitt fly. Lars og Tommy velsker til å ha rett innstilling, og begge er jo en kjærkommen tilvekst til skadronen. Ikke bare fordi at vi har hatt litt lav bemanning en stund tidligere nå, men fordi at de begge to er skikkelig ivrige på å lære seg nye ting. Da setter vi i gang. Etter møtet går Lars og Tommy over til depoet der de skal få eget utstyr. Alle piloter får spesialtilpasset en hjelm og en tørrdrakt som kommer godt med hvis de må skyte seg ut av flyet. Det er det vi kaller smukken. Sånn overlevelsestrakt. I tilfelle vi må ut i vannet, så slipper vi bli sprøtt og kald. Med en temperatur i vannet på rundt 4 grader på vinterstid, tar det få minutter før kroppen er kraftig nedkjølt og man kan bli bevisstløs. Derfor er det veldig viktig at mansjettene på ermene og i halsen er helt tette. Veldig for vårt eget utstyr. Det er et annet enn USA der det bare fikk G-buks og en hjelm og så var det ute og kjør. Mens her tar de seg mye mer tid til oss og virkelig viser at de er interessert at vi skal gjøre det godt. Innestegrøy, putte hånd på armene. Ja, det er ganske litt stramme halsen, men hvis den gir seg litt søvn. Drakten har også noen funksjoner som dekker mer basale behov. Denne skyggelsen bruker vi egentlig hvis vi skal tisse i flyet. Hvis vi flyer for lenge, så må du slippe ut noe. Det er veldig greit å ha den her når du virkelig trenger den. I rommet ved siden av får Lars tilpasset hjelmen. Sånn, så kan du bruke den. Nå legger den godt an. Ja. Den er litt skjev, men det er øreflokkene sikkert det. Det er kjempebra å få ting som passer til oss selv, da. For dette er tross alt ting vi skal bruke i noen år fremover, forhåpentligvis. Hjelmen fungerer ikke bare som beskyttelse. Den inneholder også avansert utstyr som piloten kan bruke for å navigere flyet og styre våpnene. Hjelmen har også innebygget headset som piloten bruker for å kommunisere over radioen. Sånn at uansett hvor vi ser en ute fra rakennen din på flyet, så kan du se ting som fart og høyde og pitch ladders og sånne ting som det.
Guttene får også sin egen G-bukse. Den fungerer slik at den fører blodet til hodet når G-kreftene blir for store. En pilot tåler vanligvis inntil 9 G. Dette er G-buksa. Når vi flyr og vi drar masse G, så får vi luft inn her. Og så blæser den opp hele buksa, så når vi strammer musklerne for å få mer blod til hodet, så har musklerne å stramme mot. Så egentlig så det vi prøver er å få tømt lårene og magen og rumpa egentlig for blod, og så presse blodet opp i hodet. Så vi tåler mer G. Hvis vi ikke klarer å få nok blod til hodet, så kan vi besvime. Da blir det litt kjedelig når du flyr alene. Så det er ganske viktig at dette er bra. Med utstyret på plass kan Lars og Tommy ta en tur inn i en av hangarene for å ta en kikk på flyene de snart skal få jobbe med. De er mest interessert i å se på forskjellene mellom den amerikanske F-16 og den norske. Men flyet de ser på først har en vesentlig mangel. Skal det egentlig sitte en motor, skal du gjøre? Ja, jeg tror det. De nye pilotene har enda ikke fått noe callsign eller kodenavn som de andre. Det får de først når de har fløyet sin første tur alene bak spakene på et F-16 i Norge. Når vi kommer til Norge så får vi et midlertidig callsign, FNG. FNG, det står for fucking new guy 1. Jeg tror det er en litt sånn amerikansk tradisjon, ja. Men som vi har overført til Norge, og det er nummer to, så er det nye nummer to. Drømmen om å bli jagerpilot har guttene båret på lenge. Jeg ville bli pilot fra jeg var bitteliten da. Når jeg så på himmelen og så to F-16 fly over Trondheim. Og da liksom, da, det her vil jeg gjøre, og det er det jeg jobbet mot hele livet. Så det er det jeg drømte om siden jeg var bitteliten. Ja, det er vel lov til å være fornøyd med det man har oppnådd. Det har vært en lang vei. Mye lesing og mye jobbing, men også mye moro. Så definitivt har vært verdt det. Så nå gleder jeg meg bare til å komme i gang her. Neste uke på Jagerpilotene. Snatch hjelper bakkestyrker i krig og skal bruke flyets maskingevær for å ta ut fienden. Og to jagerfly må opp og avskjære fremmede fly som nærmer seg norsk territorium.